Ja, Kjetil, da står vi her dagen før dagen. Det er Champions League-kvalifisering mot Lindfield, returkampen. Dere ligger under 1-0 fra første kampen. Hva skal til for å snu det? Nei, først og fremst resultatet. Vi har et godt utgangspunkt. Og alt vi gjør nå, det å sette det i riktig kontekst i forhold til hva vi møter, og så er det oss selv. Kommer vi oss opp på vårt beste nivå, og er god til å lese motspillet hvor tid vi skal angripe det sentralt, hvor tid vi skal angripe det siderom, tydelighet med å skape ubalanse bakfra, så er jeg, og vi har den energien og kraften skal til både i omstillingsspill, i gjenvinningsspill, så er jeg gleder meg veldig til morgen. Det tror jeg spillerne gjør også, og jeg ser egentlig bare muligheter. Ja, for det var, bortekampen var jo en kamp der dere dominerte, hadde mye ball og spilte de lave, men sleit med å bryte gjennom og skapte de store sjansene. Så du er trygg på at dere har det som skal til for at de sjansene kommer i morgen? Nei, jeg er aldri trygg i denne verden her. Vi møter et Lindfield-lag som er veldig god å forsvare seg lavt. Og ekstremt god å forsvare boksen sin. Men et stort steg i riktig retning mot Jerv. Det blir en del av de samme redskapene. Og så tror jeg det kommer til å gå enda fortere på denne banen enn det det gjorde i Lindfield. Så vi har snakket veldig mye om hva som skal til og hvordan vi skal gjøre det og variasjonen i det. Men jeg kan ikke garantere at vi gjør det, men jeg er optimistisk på at vi skal få det til. Ja, for det du ser med tempo kan jo bli en liten nøkkel. Hvis jeg så kampen i Belfast rett, så har dere litt mer fart i beina enn det Lindfield-spillerne har. Og det er meldt veldig mye nedbør også, som gjør at det sannsynligvis går ganske fort her ute på onsdag. Det er helt riktig, og det tror jeg er en fordel glimt. Det beste endte laget, og det laget som vil angripe. Så det er en fordel for oss som vi må bruke. Så det er rett og slett å bygge videre på Jerv-kampen, for det er en kamp der vi møter et veldig lavtliggende lag, men som vi i første omgang totalt spiller av banen. Og jeg tror det er lenge siden et lag har skapt så mye muligheter på 45 minutter, altså det vi gjorde i den kampen. Og i tillegg så er vi utrolig gode i gjenvinningsspillet. Så det er spill på en halvdel. Og vi angriper de sentralt, vi angriper de bredt, vi er flinke å variere mellom hvor tid vi er tålmodig og temposkifter i angrepet. Så jeg tenker at vi skal ha den kampen som et utgangspunkt til å ta et nytt steg. Det er i hvert fall det vi har pratet litt om, og så handler det om at spillerne gjør sine vanlige forberedelser, så det er ikke noe angst når de kommer ut, at de slipper seg løs og er frie og bare full trykk fra første sekund, egentlig. Helt til slutt, hvis man skulle ta seg videre fra denne kampen her, så er man sikret et europeisk gruppespill i høst, uansett hvordan det går videre i kvalifiseringen. Tenk du noe på det, her du står nå? Nei, vi vet jo hva som ligger i potten, så akkurat nå er fokuset på hvordan vi skal gjøre en best mulig prestasjon i morgen, og kommer vi så opp på det nivået vi kan være på det beste, så er jeg ganske trygg på at vi kommer til å være der, og hvor viktig det er for spillerne, for klubben, for alt, det skjønner alle. Så vi vet kanskje ligger i potten, men vi er flinke og fokus på hva vi skal gjøre for å få en best mulig prestasjon. Og en del av det går på det mentale og tør å slippe seg løs og drite i konsekvenser. Lykke til, vi gleder oss. Likeså.